Flere historiske hjem skal restaureres og bringes tilbake til sin gamle prakt. Og Nick Knowles graver i dybden for å avdekke den virkelige historien som befinner seg bak husets vegger. Det er 108 år. Veldig interessant. Shorts var den eneste familien som levde her. Until you bought the place. Oh my goodness. It's almost barn conditions, isn't it? Gosh. Historiske hjem. Mandager 21.30. På Vox.